Det finnes flere måter å feste terrassebord på. Den vanligste å skru skruen rett gjennom terrassebordet med en vanlig terrasseskrue. Hvis man ønsker skjult innfestning, finnes det noen terrassebord med en slisse på siden. Da bruker man en klips, sånn her. Hvis du ønsker skjult innfesting i vanlig terrassebord, kan du bruke noe som heter kamo. Den funker sånn. Man fester den på begge sider av terrassebordet, mater den med skruer og skruer ned på siden.